Jeg skal til Spektrum med en tre på Tøysen. Når jeg ser på siden, så virker det ligner på Stoltenberg. Du mener jeg ligner på Stoltenberg? Er du Stoltenberg, da? Nei, det midlertidig, for jeg har så mange nå, men for neste år så går det vel ned noe. Men kjære all verden. Ser du at du kjører bil, eller? Det ligner øyepartiet, kanskje? Ja, det bare øyepartiet. Ser bare øyepartiet. Det kanskje bare øyepartiet. Få se, da. Ja, men fy faen, det ligner oss! Hæ? Men, hæ? Hæ er det? Hva? Så du begynte å kjøre taxi? Ja. Ja, samt på si. Ja. Så nå var jeg jo kjempeheldig, for jeg hadde tenkt jeg skulle skrive brev til deg. Også at man må tenke og prøve å motivere elevene uten karakterer også. Det er klart man følger de kravene som er satt fra både stat og kommune. Ja. Men hvordan det liksom driftes er jo veldig forskjellig. Altså det er hele poenget med skolepolitikken egentlig. Det er å sørge for at både de flinke har noen strekksetter og blir bedre, og de som sliter litt får litt ekstra hjelp. Skal du stemme til høsten da? Ja. Ja. Det er bra. Det er viktig. Du er enig med meg i Ålesaken? Nei, SV er enig med deg i Ålesaken. Ah, ja, SV, ja. Du er ikke enig. Nei. Men når vi begynte å prate om skolen, så glemte jeg litt at det var du som kjørte. Ja, det er bra, da. Det var første. Ja. Det er alle disse her lederlønningene. De skulle ikke ha sånne millionlønninger. Det er vanskelig å få stoppet det, for alle de byr hverandre opp, og kollegene tjener så mye og sånt. Så. Ja. Men du som er statsminister. Ja, men du skjønner, jeg bestemmer ikke helt alene over disse bedriftene likevel. Men, skal jeg være helt ærlig? Takk for det. Denne kjøringen har jeg vært misfornøyd med. Og så er det 8 år siden jeg har kjørt bil. Så, men jeg synes det har gått veldig bra, altså. Ja, det... Ja, synes jeg. Jeg lever, hvertfall. Ja, du lever. Hvordan tror du det går, da? Blir du en periode til? Jeg jobber for det. Det er jo alltid noen argumenter for og mot i saker, men også kan man ikke tro at man finner et parti man er helt enig i alle saker. Det partiet finnes ikke. Men var du på den store stranden, den lille stranden? Nei, vi har vært mer på den lille. Ja, den lille er den fineste. Ja. Du slutter som grande pappa til Norge? Slutter som grande pappa til Norge? Grande pappa, si. Ja. Er du premierminister? Ja. Ja, jeg ikke slutter som premierminister. Ja, dette var veldig koselig. Ja, men det var hyggelig for meg også, vet du. Nå kommer jeg til å se med Arbeiderpartiet, jeg vet ikke. Ja, det veldig bra.